og velkommen til Knudsens kokkerier. I dag skal vi lære å koke litt mat hvis du blir sulten i magen din, og du får lyst til å spise noe godt fra Italia. Du kan late som du sitter i gatene i Roma, helt uten å dra til Roma. Hei. Det første du må gjøre når du skal lage ekte italiensk pasta, du må gå i kjøleskapet ditt, så må du hente deg litt ekte tomat, for det trenger man for å lage saus. Nå har vi jukset litt, og allerede laget en liten saus. Men det er så lett at det regner vi at du klarer helt alene. Så begynner vi å røre, for å gjøre sausen god og spiselig, så du kan spise den når du sitter i gatene i Roma. Selv om du ikke er i Roma. Sånn, da er det greit. Og da går vi videre til å lage spagettien. Det første du gjør da, er at du tar en kjele, helt tom kjele, og så tar du den med bort til vasken din, og så tar du den ned, og så fyller du på med vann, sånn at det blir fyll av vann. Og når den er full av vann, da tar du den med tilbake. Og så setter du den på platen. Så skrur du på platen. Og så koker det opp vannet. Det kan være en idé å ikke være allergisk mot H2 under denne prosessen. Vi er pålagt av TV 2 å melde om det, så det er greit. Mens du venter på at vannet skal koke opp, så kan du jo for eksempel ta og spille litt gitar. Jeg reiser ut med Gud sitt fly, og jeg skal til himmelriket. Rock'n'roll, fiskeboll. Det her lukter fryktelig godt. Det er nesten som å være i Italia. Ja, da er det bare litt grann ventetid. Er endelig vannet klart til å putte spagettien oppi. Og snart sitter du der og spiser det beste italienske måltidet du på noen måte kan få. Nå går vi videre til å putte spagettien oppi vannet. Da tar du spagetti nok til de mange som skal spise, og så leser du på pakningen hvor lenge den skal ligge i vannet, og så putter du den nedi. Det er så enkelt som det, ja. Hei, det er ganske varmt vann. Nå ringte det på, da må vi gå og åpne. Er det matgjestene våre som kommer? Skal vi åpne, eller? Ja, da gjør vi det. Nå kommer gjestene. Her kommer gjestene våre. Oi, for en god lukt det er her inne. Hei Børre. Hei, Ola. Her er det mat. Klart til deg, for du skal spise når vi er ferdige å lage maten. Da kan du kanskje gå og sette deg bort i stolene der og vente på maten. Du skal si fra når det er mat. Her, du skal vaske fingrene dine. Nei, her må vi alltid huske. Og mens maten koker, så må alle hjelpe til å dekke den opp.
Nei, du. Nå har du glemt drikke, du. Nei, men sånn kan skje når man later som man er på restaurant i Roma. For i dag kommer jo folk av meg drikke til deg, så det er jo greit at jeg glemte det da. Så det kan vi nesten bare tilgi for denne gang. Da er det ferdige. Det ser veldig godt ut det her. Nå ble jeg sulten. Ja, da kommer jeg med denne maten her. Så her da. Spagetti. Ferdig laget. Og da kan du der hjemme se at vi eter denne vakre, fantastiske og gode maten. Skal du gjøre det samme når du kommer hjem? Eller du er kanskje hjemme, men du kan gjøre det samme når du kommer ut på kjøkkenet ditt etterpå. Hei, hei. Ja, Karl. Vær så god. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Det er sånn man skal lage mat. Knut Knudsen fra Knudsens Kokerier. Hei, hei. With song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, Han har 3 gjester. Jævla 3. Jeg skjønner hvis jeg klarer å spise det. Så har jeg faen med 3. Nei!